I versjon 17.08 kan du i PowerPoint, Word og Excel sette inn 3D-modeller. Det foregår på samme måte som andre ting man har satt inn tidligere. Via sette inn-kategorien finner jeg her da 3D-modeller. Kan enten sette inn det fra en fil. Mitt eksempel ønsker jeg bare å bruke fra kilder på nettet. Da er det en rekke standardmodeller som følger med via Remix 3D. Et eksempel vil jeg ha noe fra Space-delen. Skal ha romferge. Merke det, og du kan også merke opp for flere objekter samtidig. Klikke Sett inn. Håndteres det i et objekt på samme måte som bilder gjør. Får altså tilgang til verktøy for 3D-modeller på båndet. Og vi har et sett med standardvisninger av den valgte 3D-modellen. Alternativt kan du også bruke klikk og dra inne på modellen og peke på ikonet i midten, hvor du kan rotere det fritt ut fra hvordan man ønsker å ha det. Via knappen Panorer og Zoom får en ekstra mulighet på høyre side. Og vi kan klikke og dra oppover for å zoome lenger inn, eller nedover for å gjøre objektet mindre. Hvis vi zoomer langt nok inn til at modellen går utenfor rammen på 3D-objektet, så er det kun da det som er innenfor rammen som blir vist. I PowerPoint kan du også kombinere lysbildeovergangen transformasjon med 3D-modellene. Hvis du lager et duplikat av det første lysbildet, flytter modellen til et annet sted og manipulerer den som man ønsker, kan da via overganger og transformasjon få en sømløs og videolignende overgang fra det første til det andre lysbildet.